Tror jeg vi starter opp igjen. Vi så akkurat litt på den her, vi har gått gjennom den lineære modellen og sett på den loglineære modellen. Bare litt sånn overfladisk, og når det kan være greit å modellere logaritmen i forhold til selve variabelen. Nå skal vi se på det som er å velge det her settet med regressorer, og hva som skjer dersom en relevant variabel er utelatt fra modellen, og en relevant variabel er inkludert i modellen. Og det er jo det som er de to, ja, hovedsakelig de to problemene med valg av regressorer. Og vi skal se på de to modellene her. Jeg tror vi skal få dem opp på tavla, så vi har dem med oss videre. Vi har YI, responsen. Modellert på to forskjellige måter. Som vi ser, denne modellen den er jo mer generell, om du vil, på en måte. Og det denne modell 5 da, sier litt sånn implisitt, den antar jo egentlig før det har gjort noe som helst, denne vektoren gamma, som er tilhørende de her regressorene i denne z-vektoren, den er null, og ikke har noen påvirkning på denne her modellen. Og vi skal se på hva som skjer dersom du velger å benytte av den modellen her, altså den modellen som sier at gamma er null, og at det her ikke har noe for seg i modellen. Hva skjer når du estimerer den her, når det er den som er faktisk den korrekte underliggende modellen? Så igjen på matriseform, bare for at det er mest kompakt å skrive det på den måten. OLS-estimatoren for beta-hat, som er det man får ut når man kjører en lineær regresjon i IVUS og så videre. Det er jo enkelt og greit. Det er denne matrisen invertert, og så er det gange med den der og så videre. Det er ikke veldig komplisert hvis man begynner å gange ut de vektorene her og så videre. Og det som kan være vanskelig, da, og det er derfor vi ofte gjør det på en datamaskin, det er å invertere en matrise. Det er ikke alltid like enkelt å gjøre for hånd. Og det er vel ingen som sitter og inverterer matriser for hånd. Men i alle fall, når man skal se på resultatene rundt denne estimatoren, så må man se hvordan den faktisk er bygd opp. Sånn ser den ut, i alle fall på vektorform. Og når man skal begynne å gjøre ting, så er det ofte greit å ha det på vektorform i forhold til matriser. Men som sagt, det her er estimatoren for beta når vi tar utgangspunkt i den modellen her. Det her så fort veldig, veldig grisatt ut, men i alle fall, dersom vi bytter ut, eneste vi gjør er å ta ut den y-en her i den her, og sette inn den riktige modellen i uttrykket, så får vi det her. Det er tre ledd her. Det er betaen, som er den ekte beta, for å si det sånn. Den som er virkelig, som er den sanne.
Det er det siste her. Et ledd som er lineært i feileddene. Dette har jo forventning 0. Så har du noenlunde riktig spesifisert modell, så detter jo dette bort. Eventuelt det går mot 0 når man har så og så mange observasjoner. Og det vi sitter igjen med er den herren her. Det er ikke viktig akkurat å forstå hva du får når du ganger ut det her. Det skal ikke jeg kreve av dere. Det viktigste er at du får et estimat som er med et eller annet som er ulikt den betaen her, da. Som er den sanne betaen, om du vil si det på den måten her. Den siste, som vi sa, det siste her er jo i feileddet. Det var forventning 0. Det er jo sånn vi har definert hele greien. Så det må, det ser vi bort ifra. Og det er kun det her vi skal bry oss om. Det er den der. Igjen. Det ser veldig grisatt ut, og sånn trenger ikke å bry seg om det. Og det er en slags et utelatte variabel ja, feil, eller hva du skal kalle det, en skjevhet da, i estimatoren din, som er på bakgrunn av utelatte variabler som du får i denne OSL-estimatoren. Så selvfølgelig, det her kan jo bli ganske stort, da. Så man får jo store feil i den betaen man prøver å estimere. Samtidig så ser du at hvis den gammaen er 0, altså den i modellen her, så er jo de her modellene like, og da er jo den her modellen den riktige. Og da blir jo den betaen vi får her, den blir jo den sanne betaen sånn sett. Som sagt, ikke noe skjevhet i den estimatoren når gamma er lik 0. Men det her har innvirkning på hvordan vi tolker modellen. For det er jo ikke alltid veldig sjelden du vet hva som er den underliggende og riktige modellen. Det er som regel, hvis du har laget dataen selv, så har du det privilegiet. Og som oftest så har du laget dataen dine selv. I så fall så er studien meget lite verd. Men så det er hvordan du tolker den her betinga forventninger. Det at du må, hvis du spesifiserer at det er den betinga forventninga som er betinga på de her inkluderte variablene som du har regressert på, så har den å si om du har feil sett med regressorer. Du forklarer det du har lyst til å forklare med modellen. For om det er andre relevante parametre der, det har ikke noe å si. For det er ikke det du ønsker å forklare med modellen. Men du vil jo fortsatt ha et, sånn hvis du ser på modellen generelt, hvis du ikke har det betinget på dine observasjoner, da, så vil du ha et sånn type skjevhet som kommer fra utelukka variabler. Men så det handler hovedsakelig om å tolke resultatene sine på riktig måte, og ikke tro de er noe mer enn det de er. Ikke tro at det beskriver absolutt alt, men se det i sammenheng med det du faktisk putter inn i modellen, med hva du faktisk får ut. Videre, når du skal begynne å velge deg dette, et sett med mulige med forskjellige regressorer som du ønsker, eller potensielle variabler til den modellen din,
samme hva du skal forklare, om det er lønn eller om det du skal predikere aksjekurser eller aksjegevinster og så videre. Før du setter opp modellen din, så du må lage en modell med grunnlag i den teorien du faktisk ser på. Du må ha argument for å faktisk putte variabler inn i modellen din. Og ikke bare hive inn alt mulig som du kan tenkes å ha en effekt. Det kan jo hende at du finner en modell som den predikerer jo avkastningen på aksjer helt 100% som funksjon av et eller annet tull. Fordi at du fant det i modellen din. Men det er viktig å ha argumentasjon på hvorfor det er hvorfor du tar det med i modellen. Og det er nok særlig innen økonometri, så er det alfa og omega. Altså det er absolutt det viktigste. Du må ha grunnlag i økonomisk teori eller økonomiske argumenter for å putte det inn i modellen din. Hvis du begynner med statistiske argumenter, så det er alltid. Ikke sant? Hvis vi har en H0 der det er at du får kaste en eller annen variabel dersom den ikke er signifikant og så videre, så er det er en innebygd sannsynlighet der at du faktisk tar feil. At du får kaste en variabel som egentlig ikke har noen innvirkning på modellen din. Du får kaste den, eller du får kaste den ikke. Når den egentlig skulle ha vært forkastet. Og det her er det som går under type 1-feil, og det er den type feil man ofte vil prøve å unngå når det kommer til sånne type økonometriske modeller. Og du kan jo tenke deg, for hver gang du gjennomfører en modelltilpasning, så ofte så argumenterer man jo med at man skal ha 95% eller skal være signifikant på 5% nivå og så videre, så er det jo en sannsynlighet der det er innebygda i sånn som det her er konstruert, at den her kan være feil. Da er det en viss sannsynlighet at den faktisk ikke er at du tar en som tar med en parameter som egentlig ikke har noe med modellen å gjøre, og da får en feil modell på bakgrunn av det. Og den verste typen av feil du kan gjøre, det er å du starter med en enormt sett med mulige variabler som du kan putte inn i en regresjonsmodell. Alt mulig. Du har den der lønnsmodellen som vi snakket om i forrige time. Du putter inn alt mulig som ikke er relevant i hele tatt. Og før eller siden så finner du at en av dem er signifikant, ikke sant? Du driver og trikser og mikser med forskjellige modeller til du finner noe som passer veldig bra til det du prøver å forklare. Selv om det i bunn og grunn ikke gjør det. Og det som kalles datasnooping, det er et sånt fy-ord. Hvis det er noen som sier at du gjør det, så blir du lei deg. Men vi har noen kriterier når vi skal velge de her faktisk regressorene. Nå er det gitt at du faktisk har satt opp en modell som er fornuftig, ikke sant? Dette er det snakk om en modell der du har gode argument for å inkludere alle de variablene du har, og ikke bare putte inn masse annet tull og rot. Så dere har vel sett dem her før. Det er type forskjellige kriterier for å bedømme
de her modellene, som i tillegg straffer overestimering eller overfitting av den modellen. Altså det inkluderer for mange variabler. Men ikke sant, når man har en modell og man har tenkt seg ut på forhånd før man begynner å estimere noe, ikke sant? Man har tenkt ut hvordan den her skal være bygd opp og hvordan det er naturlig at den her sammenhengen er. Og du begynner å estimere og du finner at ja, den her var jo ikke signifikant for det likevel. Så det er greit å ha det med likevel. Det sier jo en del det også, at den parameteren som du mente måtte ha noe å si om det du så på, at den er ikke signifikant, det inneholder jo masse informasjon det også, til dem som er interessert i det du har gjort. Men ofte så ender man jo opp med en modell der man har hovedsak signifikante parametre. Og da kan du vurdere dem ut ifra de kriteriene her. Bare ramsa det opp. De står i boka. Jeg tror alle sammen kommer ut på utskrifter hvis du gjør det på eViews. Men da er det... Jeg synes det ofte er greit å benytte seg av den her. Den er veldig streng med å straffe overfitting, det som kalles, hvis du inkluderer for mange parametre. Ja. Så selvfølgelig, det er litt sånn om og men. Og når det kommer, det her, den her er jo et forholdstall mellom 0 og 1. Der 1 så forklarer du alle variansen i problemet ditt, og 0 så forklarer du ingenting, så et høyere tall er jo bedre. På de andre så velger man ofte den modellen som har lavest tall på de her kriteriene. Og Graver allerede kanskje valgt noen modeller på bakgrunn av hovedsakelig den, tror jeg, i innleveringene. I hvert fall etter det jeg har sett på, så har det vært spørsmål om det i alle fall på innleveringene. Videre, en annen antakelse i de her lineære modellene. Det skal jo ikke komme som noe sjokk. Det heter jo lineære modeller. Og det er jo at det kun er den lineære funksjonen eller av de her regressorene som er relevant i hele tatt. Ingen andre funksjonstyper er relevant. Og det igjen er jo en veldig sterk antakelse å anta noe sånt. Det kan jo være at responsen din er avhengig av kvadratet av den ene, og ikke sant? Du kan jo, hvis du antar det, hvis du har en formening om det før du starter, så kan du jo lage deg modeller. Da blir det litt mer komplisert å estimere, og det må gjøres numerisk, men det er vel også funksjoner for det på eViews hvis man ønsker å gjøre det. Så det man kan gjøre da for å faktisk teste om de ikke-linjære leddene, eller ikke-linearitet generelt i de her regressorene eller variablene er signifikant. Det er jo som alt annet i det her, det er å teste på det. Så da har vi en hypotese som ser sånn ut. Her er jo den vanlige regresjonsmodellen. Og så legger vi til kvadrater av residualet. Da. Det her er jo kvadratet av... ja, det er vel residualet, tror jeg. Ellers så er det den kvadratet av det som er tilpasset. Altså hvis du setter inn her og der, så får du et eller annet der. Så blir det slags som 2. Det der er jo en test du kjører etter du har estimert en modell.
Og da kan du kjøre opp fra kvadrat og opp til opp i så mange du absolutt vil. Som regel er det rimelig greit å bare se på kvadratet om den her er signifikant. Det er ikke uvanlig at hvis du kjører på den testen her, det har jeg gjort mange ganger selv før, at den forkaster H0. Altså den mener at en eller annen av dem her er signifikant, ulik fra null, minst. Men det trenger ikke å være fordi at det er ja, kvadratiske effekter eller sånne type ting. Det kan være generelt at du har unnlatt relevante variabler i modellen din som gjør til det. Så selv om man får en selv om man ikke kan få kast H0, så betyr det ikke at du har de kvadratiske effektene og så videre. Her er den kjørt på den her modellen vi hadde med lønn og så videre. Og nå fikk jeg ikke med meg selve teststatistikken, den er ikke her, men den står vel i boka, regner jeg med. Hvis den ikke kommer etterpå her da. Nei. Men i alle fall, her er jo den gjennomførte en test. Vi kan se på den her. H0, vi forkaster ikke H0. Så sånn sett så godtar du at den er bare kjørt på kvadratet, da, altså alfa 2. Du godtar at den er 0. Men du ser fortsatt at du gjør en regresjon på de her fitted values i andre, så er den fortsatt signifikant, selv om den ikke gir noe veldig mye innvirkning på problemet. Så det er den her reset-testen. Og videre så skal vi se på det her også. Det er strukturelt brudd, eller hva man kaller det. Det er vanskelig å komme på norske ord for alt sammen. Så det er ikke alt man har vært borti på norsk selv heller. Så vi kalte det strukturelt brudd, eller structural break. Vi så på det eksempelet, ikke det her, men det her med lønn. Og da klarte vi å dele inn de her personene i to forskjellige subsamples, eller undergrupper, da, avhengig om de hadde tatt det her kurset, på bakgrunn av en sånn her dummy-variabel, som er 0 dersom du ikke har tatt det, og 1 dersom du har tatt det. Når man ser på tidsserier, som man ofte gjør i økonometri. Ting skjer ofte over tid. Så er ikke dummy-variabler ofte den helt greieste måten å gjøre det på når det kommer til lineær regresjon, eller regresjon generelt. Det er det man i stedet gjør, det er å, ja, som generelt sett, da, hvis du kan få endringer i den underliggende prosessen som genererer dataene dine, om det kan være endring i forskjellige markedsforhold og så videre, som du er klar over, eller ikke klar over, det blir jo litt opp til deg hvor mye du undersøker, som påvirker de her dataene du får etter for eksempel en viss periode. Og det er da du får det her strukturelle bruddet. Så det vi gjør,
Vi har gjør en alternativ spesifikasjon da, med to grupper. Vi har to grupper der den ene gir oss har G er lik 0 og GI er lik 1. Avhengig om de er i den gruppa eller ikke. Og vi får en modell på den formen her. Kan få med den med det samme. Vi har responsen som en funksjon av den vanlige lineærregresjonen pluss en GI x. Ja. Det blir vel sånn. Pluss det feiler det til slutt. Så i det du for eksempel går over, det kan være basert på tid, ikke sant? Det kan være endringer i for eksempel noen grunnleggende markedsforutsetninger ved et eller annet tidspunkt. Og da slår den her inn, og du får andre parametre for de her betaene og gamma, eller for de her regressorene. Som du ser, når du fortsatt er i gruppe 0, da, selvfølgelig, du kan ha flere grupper over hvis du vil, da, men vi skal se på det enkle tilfellet med to grupper. Ofte så er det nok å se på. Er vi i gruppe 0, så er GI er lik 0, altså den her er bort, den er lik 0, og vi har den helt vanlige betaen. GI er lik 1, da, så vil jo, hvis du trekker beta pluss gamma ut her, så vil du få, eller XI ut, så vil du få den på noe. På den formen der når GI er lik 1. Så vi kan teste for det her. Det er jo avhengig av at du lager deg faktisk to modeller som du faktisk estimerer på bakgrunn av det her. Den testen ser sånn ut. Jeg mener at den også ligger i eViews. Og det er en sånn F-test som dere har sett før, som er den type sum of squares, residuals og så videre. Og er fordelt med en sånn Fisher-fordeling. Det tekniske, sånn fordelingsmessig og så videre, trenger ikke dere å legge dere så mye oppi. Det er bare det at å vite hvordan den her ser ut. Og ja. Så er det litt hvordan du estimerer den her modellen når du har faktisk et sånt strukturelt brudd. Du har metoder i eViews som går gjennom dataene dine og faktisk lete etter sånne brudd og estimere det på bakgrunn av det. Ellers så kan du jo ha kunnskap om at det kanskje finnes et eller annet strukturelt brudd, som for eksempel hvis du vet at det er noe som har skjedd ved en eller annen spesiell dato. Så da kan du jo estimere først den helt vanlige lineære modellen for hele perioden, og så estimere en modell der du deler den opp og estimerer først for en periode, og så den andre perioden. Det er jo, da må du jo ha en del kunnskap om det du faktisk driver og modellerer. Det var det om, vi skal ikke bry oss så mye om det her. Vi skal ha en
sån liten uppgave I det på den dataövningen på torsdag om som förhoppningsvis ger lite mer insikt I det. Yes, det var en ting jeg skulle ha gått gjennom tidligere. Jeg ser jeg som ikke var I de slidene, men som jeg har glemt av sånn I farten. Vi hadde dem hvor det var. Vi så på dem her, der den ene modellen var inneholdt mer eller mindre av den andre. Den her var jo en mer et sånn spesialtilfelle der du sa at den her var null, ikke sant? Mens den andre var en mer generell modell. Og hvordan og da kan man jo ofte bare da det jo veldig greit å bare teste dem mot hverandre med de kriteriene og så videre som vi har, og vi fikk dere skjevheten og så videre som ikke nødvendigvis har så mye å si dersom vi klar over hvordan vi presenterer og tolker den modellen. Men videre så har vi har et annet tilfelle, og der vi faktisk har to modeller som ikke der den ene er inneholdt I den andre. Hvis vi har en modell A da, som II, er lik og en II på den formen der så selvfølgelig, vi må gjøre noen antakelser dersom vi sier at de ikke inneholdt I hverandre. Så vi sier at x den inneholder noen variabler som vi ikke har I z, og z inneholder noen variabler som vi ikke har I x. Så det ingen av dem som nødvendigvis inneholdt I hverandre. De kan ha enkelte felles, men de har også enkelte som unike for hver av de her to modellene. Så det går fint an å gjøre modellvalg og anslå hvor gode modellene her med de her kriteriene, så lenge vi beskriver samme responsvariabel, så ikke det noe problem. Men det litt mer sånn formell måte å gjøre det på. Så vi skal gå sånn kjapt gjennom. Som ofte så blir det til at man velger de her kriteriene likevel, men det greit å se litt alternativ måte og se litt hvordan man kan gjøre det på en litt mer ja, riktig måte da, om ja, riktig er kanskje litt feil ord å bruke, men ja. I alle fall vi starter med å si at den her x-vektoren. Den består av x2i. Den består av to deler. En del x1i, som de variablene den har felles med den B-modellen. Og en del x2i, som unik for den her A-modellen. Så gjør vi akkurat det samme for setten. Den felles med både modell A og B, og den unik for modell B. Og det vi skal teste eller vi skal jo finne ut hvilken av dem her, om det en av modellene som oppfatter begge to da, som tydeligvis bedre enn de andre, og da liksom den som beskriver det best. Det jo det hele greia handler om. Så da
ska vi göra nå testa. Vi ska lage en ny sån. Självklart det här är inte en modell, det här blir ju bara en modell som man bygger för att för att testa de här modellerna igen. Det blir väldigt mycket modellbygging här, men i alla fall vi satte upp den. Satte en till gamma plus x 2it eller vad ja delta b plus vi kallade den där ny. Så det vi har gjort det vi har lagat oss en ny modell en yi som är nästan som den här men vi har lagt till de variablerna vi har i modell A som vi inte hade i modell B upprinnelig. Och när vi kör en regression på det här då så blir ju testen att se om är den här vektorn som alltså den koefficientvektorn till de här variablerna i x2 som inte var i modellen här tidigare är den signifikant eller inte? Är den null? Alltså den du får kasta eller du den här är inte signifikant. Den är lik du kan säga att den är lik null. Då är ju den då ser man att den här B-modellen, den omfattar självklart sig själv men också den här modellen som innehåller de parametrarna och de tillför ingenting nytt till det du prövar att förklara här. Akkurat samma självklart kan du göra med den andra vägen här kallar den delta A och testa på om den här är lik 0 när du testar modell A. Det kan hända att du får kasta bägge modellerna eller godkänna bägge modellerna i med den testen här. Det står faktiskt en test till i boka. Men jag tror inte vi ska bruka någon mer tid på det. Ofta så som sagt ofta så ramlar man tillbaka på det här oavsett. Så vi ska inte men det är grett att ha sett den tankegången i alla fall hur man kan göra det. Och ja, det är väl det om de här. Till slut så ska vi se lite på evaluering av det och prediker. Så ofta i alla fall dersom man har data över tid så önskar man ju självklart hvis du lager en modell kanske inte bara beskriv de data du har men du önskar faktiskt kanske att göra prediktioner på vad som sker framöver i tid. Nästa vecka, nästa dag, nästa månad, nästa år och så vidare. Da må du ha noe å evaluere modellen din på. Selvfølgelig, du må jo gjøre de her prediksjonene, og så vent et år da, hvis det var et år tid fram i du predikert hvordan været var på julaften neste år. Så må du jo da selvfølgelig vente og se til du får inn de dataene. Om du faktiskt hade rätt eller inte. Men vi har någon mål då för att måla hur god de här dina prediktioner är. Hvis vi ser att vi kan ju kalla si att det ja det kan vara tidsenheter generellt då. Och du predikerar en aktiekurs eller en indexen på Oslo Børs i
en måned fram I tid. Sikkert en forferdelig dårlig modell. Men I alle fall, og så ser du ettertid og sammenligne det du faktisk har estimert med det du har observert. Så det her jo estimatet ditt, det du har fått ut fra modellen, det du har predikert, minus den faktiske observasjonen. Da går du jo fra første prediksjon opp til prediksjon H, da, som den siste, og så deler du på antall, så får du en sånn gjennomsnittlig absolutt avvik. Da. Ofte så kan det være litt, det ikke så greit, du får det jo på samme skala som observasjonene dine, det jo en fordel, men ofte så kan det være litt, ikke nødvendigvis den beste måten, det mye greier å benytte seg av det der, mean absolute percentage error, som sier hvor relativt stor feil du tok I dine prediksjoner. Igjen, det her ditt estimat minus observert verdi, overobservert verdi, summert og delt på H, også selvfølgelig ganger med 100 for å få det I prosenter, eller trenger ikke du ganger med 100 dersom du vil ha det I vanlig decimaltallform. Og til slutt det som kalles root mean square error, som da igjen, det jo kvadratisk avvik, summert, delet på og tatt kvadratrota på. Igjen så har det den lille fordelen at det her på samme skala som observasjonene dine. Har du predikert pris da på en aksje gjennom et år, eller en uke for den saks skyld, litt fortsatt rimelig håpløst, men si at det litt mindre håpløst da, så gir det her at du får et feilmål på samme skala, akkurat samme som den her mean absolute deviation gir deg. Men ofte så er det er greit å holde seg til det relative og se på prosent og bruke det som mål. Det ofte det som blir brukt, men det jo igjen så må man jo se på hva det man faktisk predikerer og hva du faktisk bryr deg om. Det den relative eller det den absolutte feilen som faktisk betyr noe for de prediksjonene dine. Det jo noe du kun det jo noe man må ta hensyn til når man faktisk velger hva man skal benytte seg av. Det et eksempel på prediksjon i boka. Vi skal ha et lite eksempel på torsdagen og så videre. Og I morgen så blir det kapittel 4. Så det blir fort og gærlig. Det går det mye pensum. Jeg fullstendig klar over det, så vi får